Vi er i mellomkrigstida, og vi skal se spesielt på børskrakket i USA og hvilke virkninger dette her fikk for USA, men også for Europa og verden for øvrig. Det inngår i dette kompetansemålet som heter utforske menneskers handlingsrom og valgmuligheter i konfliktsituasjoner og vurdere konsekvensene av valgene de har tatt. Jeg heter Jan-Erik Auen og er historielærer. Her ser dere konjunkturene da, på den amerikanske børsen gjennom 1929. Bakenforliggende årsakene er jo da den store veksten som skjedde i USA gjennom 20-årene. Og elementer av det er behandlet i en annen video. Det vi skal se på nå er liksom selve børskrakket og virkningene. Og som dere ser av den børsen her, så begynner børsen på en måte, eller aksjekursen å flate ut sommeren 1929. Men så kommer da denne, det vi kaller den svarte tirsdagen, hvor da panikken oppstår. Og veldig mange samtidig forsøker å kvitte seg med aksjene sine med en gang, og for så vidt over de nærmeste dagene. Og som det står her, så mistet for så vidt det amerikanske aksjemarkedet 47% av sin verdi. Nå er det jo sånn at aksjeverdier er jo på en måte forventninger om noe. Det er ikke noen reelle verdier, men forventningene da ble endret med 47%. Og det er jo på en måte dette her som det pekes på her, altså det som er tegnet med rødt her. Før krakket så hadde USA en arbeidsledighet på 1,5 millioner. Kun få måneder ute i krakket da, så er det her steget til 3,5 millioner. Så det er på kort tid dette her skjer. Og når vi nærmer oss 1933, så snakker vi om 14,5 millioner mennesker. Så her ser dere liksom hvordan arbeidsledigheten er et mål på dårlige tider, økonomiske tider. Hvis du ser på Tyskland, da, som på en måte blir tilsvarende rammet, så er arbeidsledigheten på 30% i 1932. Bare for å illustrere poenget, så kan dere se på den tabellen her, som viser da den enorme veksten fra i underkant av 4% til over 20% på det høyeste. Og det er først når krigen bryter ut at arbeidsledigheten går ned i USA. Nå skal vi prøve å forklare litt av de prosessene som skjer da. Hvis vi starter med punkt nummer 1, så er det sånn at når panikken bryter ut, så vil da alle som har lånt ut penger, de vil ha innfridd lånene sine. Og da kvitter jo folk seg med dette da, i panikk. Og aksjekursene stuper, forventningene daler jo da, så det er på en måte en nedadgående økonomisk spiral. Og når de ikke klarer å innfri lånene, for bankene begynner også å kreve inn sine lån. Og så blir det sånn at bankene går konkurs, fordi de mister på en måte, altså de har lånt ut for mye da, og så får de ikke inn. Og dette her er jo helt nødvendig for hele det amerikanske markedet. Altså, selskaper må ha lån, og hvis de skal investere, så må de ha et fungerende bankvesen. Da. Og når bankene går konkurs, så mister jo da mange bedrifter dette her.
Og mange bedrifter går konkurs, og med det påfølgende da, at folk mister jobben. Og når man da på en måte opplever en stor befolkning da, som har høy arbeidsledighet, så har jo ikke de evne til å kjøpe. Så det her rammer jo på en måte alle sider ved forbrukersamfunnet, da. Og det er også en, kan si, en krise i jordbruket og en overproduksjon som også gjør at det rammer ikke bare byene, men også landsbygda da, i USA. En måte å gjøre dette på, siden da BNP går ned, ikke sant, og arbeidsledigheten stiger, det er også å tilbakebetale sine lån. Altså, USA vil ha tilbake lån fra USA, da. Og enn så lenge, i en sånn republikansk oppfatning, der det er republikanerne som sitter har presidenten, så var det ingen tanke om kan si, offentlige støtteordninger eller trygder som på en måte skulle løse problemet. De er veldig skepsis mot statlig innblanding. Så da handler det om å stramme inn livreima og vente på at markedet snur. Men når utenlandske lån blir tilbakekalt, f.eks., så er jo det, da rammer jo direkte inn i, kan si, tysk økonomi og politikk. Der skjer jo på en måte, det er jo nazistene og Hitler som nyter godt av dette her i Tyskland, da. Så du kan si at det her rammer da, siden da USA er litt sånn navet i økonomien, så rammer det her da Europa, men også hele verden. Og når det er krise, så velger ofte land å innføre det som heter proteksjonistiske tiltak, altså øker tollmurene og på en måte hindrer da utenlandsk konkurranse på innenlandsmarkedet, da. Så dette her er på en måte en krise som blir sånn det vi kaller verdenskrise. Som da, og i norsk sammenheng så snakker vi om de harde 30-åra. Som sagt, en republikansk og for så vidt en amerikansk oppfatning av markedet er at det er da markedet selv som skal regulere seg. Og det her skal da reguleres med en usynlig hånd som regulerer forholdet mellom tilbud og etterspørsel. Og det er klart, når man går i gang med krisa, da, sånn, sett fra et sånt republikansk ståsted, så er jo da Herbert Hoover som var president. Og poenget var at ideen var at man skulle stramme inn livreimen, betyr at man måtte spare og på sett og vis gå sulten nesten. Men den ideen da, i en krisetid, den gjør jo at folk, de har jo lite penger, og kan si, handel er helt nødvendig for at markedet skal styres, da. Så det gjør jo egentlig bare at krisen blir ytterligere forverra på kort sikt. Og sånn generelt så er disse begrepene proteksjonisme og tollmurer, altså når da dette her ikke bare gjelder enkeltmennesker, men ulike land, så går vi inn da i en tid hvor hvert land er for seg selv, på en måte, og oppretter da tollmurer for å, kan si, hindre utenlandsk konkurranse. Men det skaper en sånn sammenhengende nedgang i verdenshandelen. Så dette her er da liksom den vanlige løsningen, sånn som amerikanerne ville foreslått da, på en sånn type krise. I 1933 så er det valg til ny president i USA. Og kan si, inn i det valget så står hver fjerde amerikaner uten jobb. Tiltroen til bankene er på en måte opphørt. Og fremtiden for øvrig, den synes å være lav for amerikanere flest. Det er liksom på krisas høydepunkt. Og når demokratene stiller da Franklin D. Roosevelt, som du ser bildet her, og dette er et bilde fra den første radiotalen, da, hvor han da kommer med en plan.
Og det er dette som er kanskje er endringer i kan si, amerikansk økonomisk politikk. Roosevelt han har det de kaller han går til valg da, på New Deal, altså en ny giv. Og hvordan skal de gjøre det? Jo, det viktigste for Roosevelt er å på en måte gjenreise for sånn, tilliten og balansen i den amerikanske økonomien. Og han blir jo kritisert av republikanerne, og for så vidt oss andre, at er dette noe smakere sosialisme at staten blir en aktør kan si, i økonomien. Så man kan si at noen hevder at dette er den uheldige europeiseringen av amerikansk økonomisk tenkning, altså det er et brudd med tradisjonell økonomisk tenkning om markedsøkonomi. Men på den andre siden så kan man si at amerikanerne har jo forfølt dette på kroppen og har kanskje i hvert fall midlertidig mistet litt troen på at markedet skulle regulere seg selv. At staten skulle ha et ansvar for enkeltmennesket, det er liksom litt fjernt for amerikanere og de ulike delstatene. Det ser vi for så vidt i dag også. Og det Roosevelt kom med er jo på sett og vis et klart brudd med at staten skal ha et større ansvar i økonomien. Da. Og det som han gjør er jo da på en måte å bruke staten til en rekke reformer som skulle på en måte balansere økonomien, stimulere til ny vekst og få arbeidsledigheten ned. Og det var en del tiltak. For eksempel så stengte den bankene og børsene en periode før de på en måte fikk opp regler for hvordan børshandel og bankvirksomhet skulle skje da. Og det var for at vanlige folk skulle få tillit til disse virksomhetene. Altså han brukte lovverket. En annen ting han gjorde var å på en måte igangsette byggeprosjekter som krevde da arbeidskraft. Og det kunne være en type vannkraftverk, altså veibygging, altså en del ting som på en måte kanskje staten trenger da. Og målet her var jo å få folk i arbeid og så de kunne betale skatt og få kjøpekraft. Sånn at de kan på en måte kjøpe varer som på en måte stimulerer økonomien der. Og denne krisa i landbruket, altså en overproduksjon, det ble løst egentlig med litt det vi kaller subsidier. Altså noen fikk betalt for å på en måte fjerne maten som de hadde produsert i året for å få prisen opp. Sånn at du støtter noen bønder med å pløye opp jordene, og så samlet sett så får du ned produksjonen sånn at den faktisk stemmer med behovet der ute. Da. Så får man et snev av fagforening, i hvert fall. Altså, nå har ikke fagforeningen stått veldig sterkt i USA, både før eller siden, men man fikk innført et snev av trygdeordninger og på en måte at fagforeningen hadde noen myndighet, sånn at man som kunne måtte hjelpe de mest trengende menneskene som led stor nød. Dette her er på en måte ikke basert på han vi ser til høyre her, altså John Maynard Keynes, han er brite. Men det er et snev av det. Og hvorfor jeg har med han er fordi at det er veldig mange, i hvert fall demokratier i Europa, som har større innslag av Keynes politikk, både før og etter krigen. Og ideen er at mellomkrigstida er preget av store konjunktursvingninger, altså, og på en måte ustabilitet, altså lite sikkerhet for arbeidsplasser og inntekt. Ifølge Keynes så mener man at staten bør være en sentral og aktiv altså beslutningstaker da, i å motvirke konjunktursvingningene. Altså,
Når det går godt, så må man på en måte dempe økonomien, og når det går dårlig, så må man stimulere. Det er liksom hovedtankegangen da. Og da kan man på en måte få en litt mer stabil konjunkturer, altså sånn litt mer forutsigbare konjunkturer, det er det han mener. Og spesielt i nedgangstider, så er det kan man si, budsjettet må settes i underskudd, statsbudsjettet, og bruke penger på å få folk i arbeid. Det er mange måter å gjøre det på. Lavere rente er en annen ting, eller skattelette, sånn at mer penger kan brukes. Eller at du setter i gang da sånne type byggeprosjekter som da trenger arbeidskraft. Dette er litt sånn, litt mellom borgerlige og sosialistiske partier, så vil det være litt forskjellige tiltaksmønster da i en sånn type politikk. Og som sagt, når det går bra, så skal man på en måte kjøle økonomien, som det heter. Prøve å få ned det private forbruket. Mens i dårlige tider, for å få på en måte utjevnet da konjunkturene, så handler det om å bruke penger. Du kan si i spennet mellom sånn ren markedsøkonomi og planøkonomi, som er mer den sovjetiske modellen, så har vi blandingsøkonomi. Men at en stat er, eller blir sentral i økonomien, er disse to her som det er bildet, et tydelig eksempel på. Så staten blir engasjert både i Norge, men også i mer fascistiske land da, som de her to representerer. Man kan si at i demokratiene, sånn som Norge, så får vi større innslag av blandingsøkonomi. Mens sånn som i Tyskland, så er jo på en måte krisa et påskudd for å sentrere makt om et totalitært system. Og det her gjelder jo for så vidt også kommunistiske partier som også ønsker at staten skal være kanskje enerådende i økonomien. Og når de da, kan si, de to her, da, spesielt Hitler, kommer jo til makta som en konsekvens av de enorme utfordringene som Tyskland står overfor i 1933. Og de trenger noen som på en måte rydder opp. Og man kan si at fristelsen for at det er en handlekraftig leder som han mener han er, da, skal rydde opp i det kaoset. Men det som er greia er at på veien så utvikles det jo en totalitær stat. Vi skal snakke mer om disse to her i en annen video. Men det er mange av de samme virkemidlene som skjer. At staten blir på en måte en sentral aktør, men det er jo den totalitære lederen, føreren eller idosje, da, som Mussolini kaller seg, som tar kontrollen. Altså det er på en måte styrt av noen, det er jo ikke noe demokratisk stat vi snakker om her. Og det er jo litt sånn påfallende også at Sovjetunionen, da, som har gjennomgått en revolusjon i 1917, hvor da makten etter hvert sentreres, som han dere ser i bildet her, altså Josef Stalin, som det flagget her på en måte også viser, han skal være da etterkommeren av de store marxistiske lederne, altså Lenin, det er vel Engels, og Marx. Og han gjennomfører jo uavhengig av krisene, altså ideen om sosialisme i et land, altså at alt skal være planøkonomisk, og at Sovjetunionen i seg selv ikke skal være avhengig av andre enn seg selv, og på sett og vis er selvforsynt med mat og varer. Så Sovjetunionen blir egentlig lite berørt av denne verdenskrigen, og det er jo med kanskje å bygge opp deres etter hvert, da, deres
stormaktsposisjon under krigen og for så vidt etter krigen. Nå vil jeg at dere skal tenke litt over på en måte mellomkrigstidens økonomiske utfordringer. Altså med utgangspunkt i det dere har lest og hørt, og ta tak i liksom da mellomkrigstidens kontekst. Og hva mener dere? Altså hvilke økonomiske løsninger på krisen synes du er mest hensiktsmessig? At staten bør ta kontroll over økonomien, eller skal markedskreftene regulere seg selv også i krisetider? Hvis du snakker etter krekket i USA, da. Og så kan det være fristende også å også trekke en parallell til dagens økonomiske utfordringer. Altså, finnes det paralleller til jeg kan si, de utfordringene i økonomien som både er nasjonalt og internasjonalt i dag? Jeg vil gjerne at dere også begrunner svaret på dette her.